Vi kjører på. Dykker i vann. Kan ikke være her lenger, ass. Jeg må bare belle tilbake. Jeg tør faktisk ikke å være her. Hallo, hjertelig velkommen til hvilket albital er Fredrik Eno Norvind. Det er superhyggelig å ha deg her, og hjertelig velkommen til spillet Stranded Deep. Først og fremst vil jeg si tusen hjertelig takk for deres fantastiske tilbakemelding på forrige video. Det er utrolig artig å se. Vi er tilbake in-game her nå. Jeg har egentlig ikke tatt og gjort så veldig mye annet egentlig enn bare stått opp noen flotation. Og så gjør jeg sånn som det her, siden at vi må være i en høyere level for å kunne lage stairs, tydeligvis, så det er ikke jeg så veldig happy for. Så derfor tok jeg også brukt en life-raften. Hoppa opp hit, og så lager jeg noen sånne container-shelf, som heter, hvor jeg kan plasse sånne containerer. I forrige episode så så vi at det var noen store greier som var borti her, så det vi skal ta oss og gjøre i dag, eller i dagens episode, er rett og slett å ta oss og beile dit og fær dit. Og det kan bli ganske spennende. Jeg gleder meg i alle fall utrolig masse. Her har vi også en, hva vi skal lage her forresten. Jeg er litt tysker på hva jeg faktisk skal ta oss og lage her. Hvis jeg tar og ser, jeg tror jeg skal lage en pickaxe, hva var det da? En pick, jeg sa ikke, jo, refine et pick, men da må jeg være i level 3. Så ellers er ikke det så veldig mye annet vi kan ta oss og gjøre. Jeg har med crewdexen litt av et small crab meat. Satt ikke jeg opp et, skal vi se, satt opp et bål her egentlig? Jeg er litt usikker på om jeg gjorde det, eller om jeg ikke gjorde det. I alle fall, vi kan ta oss og gjøre det med en gang, sånn at jeg ønsker å ta oss og grille den. Skal vi se hvor mye har vi her, vi har fullt av alt. Men jeg tenker at det er veldig greit å ha med seg. Mat og vann kan man egentlig ta og gjøre så veldig mye med. Jeg er litt usikker også, men jeg tror faktisk jeg ødela den der waterstilen som vi laget i forrige episode. Skal vi se, det er en liten stund, så ja, vi ødela den. Riktig. Og hva var det jeg trengte da egentlig? Skal vi se, jeg må tilbake på crafting her nå, og så må jeg finne det som heter waterstil. Ja, riktig. Altså, grunnen på hvorfor jeg trenger en sånn her, riktig grunnen på hvorfor jeg trenger pickaxe, er for at vi har en stein her. Du ser en stein der, du kan bruke pickaxe og ødelegge det, så får du flere rocks, siden at jeg har ikke noe mer rocks enn en. Og den har jeg, skal vi se, den har jeg her. Jeg har bare en rock, og jeg trenger flere. Sånn er det i hvert fall. Så, hvis jeg også crafter litt fire, den kan jeg ta satt her. Kindling, åpne det, kjører på. E2-light. Sånn. Herlig, og så får vi fyr på det bålet her. Så kan vi ta og koke dere small crab-biten med en eneste gang, slipper vi å ta og vind på det. Ellers så kan jeg egentlig bare kaste ut den her, for den trenger vi ikke. Oi, jeg er ganske rød i huden. Åh, det er ikke bra. Det er ikke bra at jeg er rød i huden. Det betyr at jeg kan bli solbrent. Åh, forlåt, det er ikke bra. Small crab-bit. Ok, la oss komme oss i vannet. Sånn. Der, mye bedre. Altså, jeg har seriøst ikke lyst til å bli solbrent. Det er seriøst det verste som er, så finnes, ass. Yes, jeg vet. Du er undervann nå, kompis. Sunstroke, der fikk jeg, vet du. Der ble jeg solbrent. Jeg kødde, sa at jeg kom til å bli solbrent, så ble jeg solbrent. Shit, ass. Men en ting som er sikkert og visst, det er at jeg skal ikke la det for at du ødelegger min fantastiske tur over på den andre jeg som borti her. Nå tar jeg med lærflaten her nå. Kast den ut her nå. Der, ja. Herlig. Åh, ikke nærme den der. Nei, hvorfor er vi så nærme alt sånn poisonous ting, sånn giftige ting, jeg hater det. Ok, ta med paddelen, og så operate, nydelig, og så setter vi kursen rett mot den svære båten som er borte her. Uff, å gode gud, dette kan ta tid, altså, dette kan virkelig ta tid. Så vi begynner å nærme oss, folkens, og det er en ting som jeg virkelig må si, at det er virkelig overrasket på hvor mye skipsvrak det er rundt røyene her, altså, bare både her, og så er det liksom tre båter, liksom, som har gått til lands her, eller gått til grunns, da, kan jeg egentlig ta og si det. Så, det jeg kan ta og gjøre, da, det er at jeg kan ta og så, skal vi se her nå, sea anchor, der, deploy den, deploy, nei, hva gjorde jeg nå? Her, deploy. Sånn, nydelig. For da vet jeg det at da blir den her. Da stikker den ikke av, men da stopper den anker. Ok, supert. Da kan vi ta også bjelle her. Skal vi se, den døra her var ikke i stand. Ikke den heller. Ikke i stand faktisk. Den var ikke mye til å komme seg inn. Da er det vel egentlig ganske, skal vi se, kan jeg komme inn her da? Her kan komme seg inn. Konge. Ok, har vi en trapp opp her også, eller? Har vi det? Det har vi. Kjempebra. Da kommer vi oss opp. Herlig. Ok, så det er i hvert fall et stort skip til det her da. Det er det jo. Det er jo til grunns der. Et containership ser det ut som. Skal vi se hva vi har her da. Ingenting. Her er containera. Vi finner plank scrap, trenger vi ikke. Vi finner torch, det kan være greit til å ha med seg. Ellers så er det så mye andre ting jeg ønsker å ha med her, ass. Sånn vehicle parts, sånn det trenger ikke. Ikke grad noe. Tror jeg i hvert fall ikke. Åpne her. Skal vi se, er det noe greier på dekk, eller?
Ja, det er ballene. Den trenger vi ikke. Er det noe greier på toppen der, kanskje? Kan vi klatre spill her? 20 sikker. Eller kan man det? Hvis jeg må bare trykke på en ting. Nei, kan vi 20 sikker klatre her. Men da tenker jeg at vi bare tar oss og gir oss å hoppe ned, ass. Det er vel ikke så veldig andre ting å gjøre. Skal vi se. Leather. Den her. Ok, jeg har en plan, jeg har en plan. Vi kan ta med den her, ikke sant? Vi kan ta med den her. Hvis jeg tar, hvis du gjør sånn, ta med den flegeren for jeg trenger ikke det. Kaste den. Ta med oss heller hele den her. Litt den luft kan vi få her også. Supert, her er 50 container da. Trenger vi ikke. Lantern, nice. Det kan vi ta med. Cloth, og det kan vi ta med. Kjempebra. Ellers er det så veldig mye mer spennende her, tror jeg. Skjer ikke ut som det i hvert fall. Har vi noe, vi har trappen ned, ja. Ok. Ok, det er veldig riske da. Ok, vi kjører på. Vi kjører på, dykker under vann. Kan ikke være her lenge, ass. Jeg må bare belle tilbake, jeg må bare belle tilbake. Jeg tør faktisk ikke være her. Skal vi se. Ta med den der. Og tilbake, og tilbake, og tilbake. Ah, feil. Shit. Ok, vi kan være her litt, ja. Vi kan være en liten stund ned der, men vi kan ikke få kødde ned der, ass. Det kan vi ikke. Sånn. Kjører på. Den her ga så mye mer lys. Digg. Kan vi ta med den her, please? Med opp på toppen, kanskje. Og så ta med. Jeg skal bare ta med, please. Kan jeg få ta med? Thank you. Og så tilbake. Jeg må tilbake. Jeg trenger å finne en sånn air tank som heter. Så det er et veldig stort skip, altså. Og det digger jeg. Det er råkult. Men skal vi se. Er det noe greier på dekk? Er det det? Her fant vi en. Nice. Enda en salenteren. Jeg digger at vi finner det. Ellers vet jeg så mye spennende greier her. Det er et svært skip her, altså. Nei, ikke noi. En baby, jeg tror ikke jeg vil spise meg. Jeg krysser for fingrene, jeg aner jo ikke, men jeg håper virkelig ikke det. La oss altså komme oss på land da. La oss ta oss gjøre det. Jeg ser at det er noen andre skipsdrag her da. Men jeg ønsker veldig gjerne å komme opp på land, for jeg kan finne... Skal vi se nå? Jeg vet ikke helt hva jeg skal finne egentlig. Jeg finner voks egentlig, ta med det. Siden jeg trenger stein. Jeg må opp i sånn crafting nå for å få kun lag pickaxe. Sånn, tar vi containerene. 1, 2, 3, 4. Får en 4 stykker. Lashing, enda en sånn her. Da trenger jeg det. Jeg skjønner ikke hvorfor det er så mye torches her. Jeg skjønner ikke hva jeg trenger dette. Jeg vet jo hva jeg trenger torches til, men jeg skjønner ikke hvorfor jeg trenger å ha det her. Lashing, lantern. Vi kan ta med. Konge. Da kaster vi inn alt det som jeg ikke ønsker å ha med. En sånn kan jeg sette her. Så har vi litt lys i hvert fall. Den. Sweet. Ok, rock. Da kan vi ta oss og dra på sånn rock hunting. Krabbe trenger vi ikke. Wow! Hva er det her for noe? Den der er jo seriøst gigantisk. Er det en kongekrabbe, det? Det er bedre med en kongekrabbe. Annen kommer hitover. Den kommer hitover. Å, for flotte. Stikk av dere, ass. Ha det bra. Tulling. Jeg fant en sånn plante, enda en plant, nydelig, enda en sånn plante også. Rock, herlig. Enda en. Der. Ah! Steiket han følte meg enda en. Nei, det er to! Det er to sånne kongerabber. Steiket. Ok, kom oss vekk. Ikke på å deale med de kongerabbene der. Nei. De kongerabbene skal ikke få tak i meg, ass. Så vi fant oss en annen ting her nå, som heter Label Marker. Det er ganske kult. Hvis jeg tar åpne den her nå, så tar jeg å skrive her nå, så kan jeg skrive rocks. Herlig. Da kan vi ta oss og label dem. Og så den her, så kan vi si plants. Den her. Anit. Den her kan vi kaste ut den. Sånn. Duktipen må tilbake i inventoryet. Og så på toppen her så skriver vi... Hva er det egentlig? Strips? Jeg har fortsatt to båter til som skal ta utforsk før vi tar oss og bailer hjem igjen. Jeg ser faktisk gøy, ja. Jo, den der tror jeg det. Ok, vi har i alle fall dem vi tar utforske før vi tar og bailer tilbake. Så jeg kjører bare på med en gang. Hater egentlig å stå på og struggle her i mørket, men ja, det får gå. Han var dum som virkelig dro på når det var dag, da. Sånn. Kom opp nå. Der, ja. Open the door. Ingenting. Det var skuffende, hæ? Det er virkelig skuffende. Der er vi noe. Hva får vi den her da? Det er som åpne pakker her. Jeg kødde ikke. Rations og corrugated scraps. Trenger vi her da? Ok, siden vi har funnet så mange, så kan vi ta med.
Og jeg mener at vi faktisk har plass til oss, det er egentlig litt fett, tenker jeg. Vi finner masse container, altså, men det er veldig mye sånn... Det er veldig mye skit. Det er veldig mye ting som ikke jeg ønsker å ha med. Åh, der kom kongerabben tilbake. Nei, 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 ha vekk. Slutt, slutt. Ikke spille etter meg. Her da, her må det være noe bra. Jeg fører på meg. Åh, glem det jeg sa da. Jeg har fått sikte bra her i det hele tatt her. Så da er vi tilbake, vi kan ta og kaste inn det som vi har funnet. Vi har funnet enda med rocks, kjempebra. Hvor mange inventory plass har vi? Ok, det spiller under akkurat nå. Plants, fant jeg noe planter, det gjør jeg ikke. Her fant jeg med sånne scraps og sånne rations som jeg trenger. Sånn, der den kan jeg kaste ut, den trenger ikke jeg. Labor marker. Kan jeg egentlig bare kaste inn, jeg kan ikke kaste labor markeren da. Jeg kan kaste inn cloth liksom. Og så labor markeren kan jeg bare kaste inn på toppen der. Så vet jeg i hvert fall jeg har den. Og da har vi, skal vi se, er det plass til én ting til eller? Plass til der. Sett inn den, og så kan vi ta med alt det andre. Så da er vi veldig, veldig snart hjemme her nå. Legg veldig snart til Kai her, og det er fantastisk. Skal vi se, er vi så fort og solbrent? Nei, det er vi ikke. Ok, herlig. Jeg tenkte jeg brukte raveraplanten min i der. Men jeg skal også ta med liferaften. Kom hit da, Ja, kom hit da, skjønner jeg at du husker, jeg ønsker meg. Fy flate, at de ikke har laget det enklere for meg å transpire meg, skulle du si. Å ta med liferaften, det er jo helt bavian her på... Håndter denne der tullingen her. Skal vi se her nå, er det noe, hvilket lever vi kommer nå? Kan vi lage en crafting building, kan vi lage et stjern nå, eller? Yes, det vi kan det, vi kommer i level 3. Kjempebra. 1, 2. Siste da. Nei, kudde, vi har bare 2 planks. Vi trenger 3, eller? Har vi noen som ligger her? Nei, at det går an. At det seriøst går an. Nå var jeg så gira på å lage stairs, men det går jo ikke. Vi trenger 3 av sånne planks, kudde. Herregud, nå skjer min til depresjon tidlig, ass. Se om det går mot sommer til meg. Men pickaxe derimot, det kan vi ta oss og lage. For vi er i level 3 nå. Skal vi se. Yes, vi er level 3 på det. Ta opp det. Der. Og så ta oss og crafte en level 5 pick. Pickaxe. Nice. Seriøst, det er sant? Vi har ikke noen planker. Steak, ass. Skal vi ta den med. Æsj. Ja. Sånn kan det gå. Sånn kan det gå, skal jeg si. Men det som er veldig løpig for da, at nå har jeg i hvert fall rocks, så da kan jeg ta oss og lage en water still, så vi kan ta oss og plasser ut, plasser ut den, der, tenker jeg, perfekt plass, egentlig ikke plasser ut. Kanskje på toppen. Who knows? Who cares? I don't know. Alright. Let's just dig in. Så med den redefine-picken her, som jeg sa til dere, så kan vi ta oss og dra til den store stenen her, den som er bak der, spiller rolle. Vi kan da få ta oss og mine. Og så får vi... Rock. Er det fett da? Er det kult? Det er jo i harvesting også. Level 3. Man ser faktisk progresjonen, ja. Det var en sånn idé. Ja, det visste ikke, ja. Fett. Sånn, og da kan vi lage en plank farming greier, et eller annet kan kalles who really knows skal være for noe. Sett bare her, tenker jeg. Eat to clear. Ok, skjønner ikke så veldig mye om den egentlig. Men, siden at vi trenger mer av sånne aloe vera planter, tilfører hvis vi blir solbrent igjen, eller vi må lage et eller annet, så er det veldig, det er veldig bra at vi har det da. Skal vi se, det er litt vanskelig for meg å komme opp her nå, tydeligvis. Sånn. Herlig. Åh, altså, leier meg for at du ikke faktisk kan ta også... Åh, ok, ja, det går fint. Sånn, plante den konge. Og da er jeg litt usikker, men jeg tror kanskje vi trenger sånne palm fronds, altså, til å, skal du si, fylle den opp, eller refill. Sånn, da har vi masse. Massevis. Så stikker vi oppover til hit, og så kan vi... Nei, det er ikke sånn det fungerer på, nei. Ok, ja, men da vet jeg i hvert fall det. Da kan vi ta oss og legge det til her. Sånn, og så kan vi ta oss og fylle på bålet, hvor den har vært av. Skjønner ikke det? Nei da. Sånn, skjønner du ikke hva jeg mener det? Vi bruker denne løven her til å fylle på den her, liksom. Det gir jo overhovedet ikke mening whatsoever, liksom.
ja. Nei, men sånn i hvert fall det. Så midlertid her også fungerer det jo egentlig ganske fint med å ha den life raften her, siden at vi ikke har nok plank scraps egentlig til å kunne lage en stair. Men hvis jeg tar og samler opp alle de woodsticks her nå som jeg skal ta oss gjøre, og så kan vi ta oss og lage noen vegger her nå. For jeg er ikke så veldig avhengig av egentlig. Jeg trenger ikke noen sånn super fancy vegger egentlig. Det er jo ikke det. Men det er ganske dyrt da for, måte, for å lage vegger. Så vi kan ta oss og åpne her, og så går vi på her med wood wall. Tarp wall faktisk. Ok, vi kan ta oss og lage det her med plank wall allerede der. Det trenger vi ikke. Men herre, i alle fall kan vi ta oss lagene. Så hvis vi sier at vi kan ta og ha trappa våre her, så kan vi ha en wood wall som vi har her. Jeg bruker bare planker liksom, men tydeligvis er masse sånne, hva skal jeg si, sånne panflons som også er her også. Vi kan lage en wood window. Litt fint å ha vinduet utover sjøen, vet du det? Kanskje egentlig på hvor trist vårt liv egentlig er på havet. Så jeg kjører på med enda et vindu her nå, og hvis vi har nok, så blir jeg veldig happy. Så kan vi ta og sette opp en siste vegg som skal være her. Trenger egentlig ikke noe, tenker noe vindu her egentlig. Det går fint. Helt å se dem inn der. Sånn, konge. Da har vi i hvert fall begynt å lage vår base. Og da har vi brukt opp alt vi hadde, det har vi. Alright, alright, alright. Sånn ble det i hvert fall. Da trenger vi, skal vi se, 1, 2, 3, 4 sånne plankste. 1, 2, skal vi se nå. Den der, perfekt. Perfekt, perfekt. Kom hit. Kom hit da, parmetre. Fy flate, det her ser jo fantastisk ut. I need to cool down. Hvorfor i alle dager trenger du å cool down? Nå er du på jobbkompis, ikke bare Sandra nå. Men kødde med meg, eller? Kødde med rummet mitt. Der, ja. Fantastisk. Sånn. Det er bare å begynne å chop, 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 chop. Og så bøyer vi et tak fort som bare det. Der. Få pit. Hvor mye sånne plank scraps da har vi? 1, 2. Vi har flere, ikke vi? Og 2, nydelig. Så da skal jeg ta også lage, skal vi se, nei, det kan vi ikke finne der, nei, takk. Det finner vi roof cap. Det er vel her jeg søker etter, ikke? Det vet du. Jeg søker. Sånn. Sånn. Og der, siden jeg var ferdig. Og så har jeg plass til den andre, ikke da? 1, 2. Jeg må sikkert bare... Åh, det er sikkert sånn, sånn. Åh, du er ikke høy level, du kan jo ikke level for å lage det. Nei, det er å si, du må level 4 for å lage det tullingen, det er det. Åh, herregud. Du bare server skuffelsen nå. Ja, så nå begynner vi å støtte på litt problemer. Hvor rikere vi blir, skal du si. Støtter vi på problemer. Så sånn kan det gå til det, folkens. Fantastisk, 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 det er å si. Der. Nå har vi lysere på oss der også. Konge. Så vi har jo kommet oss egentlig ganske langt. Vi har en god del ting som vi skal ta oss og gjøre i neste episode, og jeg gleder meg utrolig masse til det. Tusen takk for å se på videoen her. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp, ta gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det før, og så snakkes vi. Ha det godt da!